ser du etter noe spesielt? Jeg tenkte å kjøpe meg en ny sykkel. Vel, som du ser så har vi jo veldig masse å velge mellom. Er det noe spesielt du tenker på? En rød kanskje? Nei. En tursykkel som er ganske billig, tror jeg. Ja, har du sykkel? Jeg har en brukt terrengsykkel som jeg kjøpte for noen år siden. Drar du ofte på tur med den? Ikke så masse nå lenger. Nå er det mest i byen og sånt. Nei. Nei, det er ikke så god tid alltid. Nei, den kjenner jeg meg veldig godt igjen i. Altså, når du først har litt tid, så er det visst veldig masse andre ting du må fikse først. Så, ja. Ja, jeg syklet veldig masse før da, med vennene mine og sånn, i marka. Da hadde vi med oss telt og forskjellig. Er det det du kunne tenkt deg å bruke sykkelen til nå? Ja, men jeg sykler jo mest i byen da, på en måte. Så. Ja. Da er det kanskje ikke en terrengsykkel du trenger, men kanskje heller en hybrid eller bysykkel? Ja, kanskje. Men han må være lett å sykle da. Hvor mange gir vil du ha? På den jeg har nå så er det 21 gir, men jeg føler aldri at de virker skikkelig. Nei, altså vedlikehold er kanskje ikke det du har lyst til å bruke mest tid på? Nei, hvordan kunne du hette det? Det er jo sånn du har venner til. Ja, men da tror jeg at det kan være godt å tenke gjennom hva er det du vil ha. Altså, for eksempel her så er det på en utvendig girsystem så er det 21-24 gir, og det er jo en god del vedlikehold med. Men til gjengjeld så er det jo enklere når du skal sykle rundt i forskjellig terreng og sånn. Ja, men jeg sykler jo ikke så masse i skog og sånn lenger da. Det er mest i byen, for å være ærlig. Ja. Men da har jeg en perfekt sykkel til deg. Kom bort hit så skal jeg vise deg. De to syklene her er da bysykler. Og det er, som du ser her bak, så er det et innvendig girsystem som krever veldig lite vedlikehold og rengjøring. Dekken er jo selvfølgelig smalere enn på terrengsykkel, men det er hybriddekk da. Og så synes jeg jo at den er veldig retro og kul stil. Her er det jo for eksempel en korg, men på den her så har du muligheten til å feste det bakpå. Ja, rett og slett en kul sykkel. Ja, den er ganske fin, men hvis jeg har lyst til å sykle i skogen en dag, kan jeg det med den her? Altså, det er jo beregnet til bysykling, men det er jo ingenting som hindrer deg i å ta en liten tur ut i skogen. Nei. Hva koster den da? Den her koster 4,990. Den her grønne, den koster en tusenlapp mer. Det er fordi at den har litt sånn lettere ramme, men også bare generelt en enklere og lettere sykkel. Ja. Nei, jeg vet ikke helt egentlig. Men du fortalte meg at ikke du sykler så veldig mye ute i marka lenger. Stemmer det? Så vil du ha en sykkel da som minner deg på at å nei, nå skulle jeg vært ute i skog og mark med den der terrengsykkelen min. Eller vil du ha en sykkel som smiler mot deg og sier ta meg med til byen? Når du ser det på den måten så er det jo selvfølgelig den jeg vil ha. Og hvis jeg slenger med en lås på kjøpet? Ja, jeg tror jeg tar den. Flott, da skal jeg få noen til å lage klar den sykkelen, så kan du bli med bort i kassa. Har du hjelm, sykkelhjelm? Nei. Nei, da skal jeg vise deg noe vi har her borte.